Takk, dirigenter. Kjære landsmøte. Kommuner styrt av Fremskrittspartiet har tradisjon for å ha god økonomistyring. Dette er kommuner som ikke er satt under administrasjon på Brobeck-lister. Dette er kommuner som gjør tøffe prioriteringer og velger helse, sosial, skole og oppvekst. Vi er vitne den senere tid til skriverier om mulig finanskrise, en ny en, forårsaket nettopp av gjeld i kommunene. Høy gjeldsgrad gjelder ikke for Fremskrittspartikommuner. Dette fordi vi er best på resultat overfor våre egne innbyggere. Fremskrittspartiet balanserer kommunalt ansvar med privat utførelse. For at private skal kunne eie og drive tjenester for innbyggerne, må vi ha like konkurransevilkår med det offentlige. Rammebetingelsene må være slik at de private har en fair sjanse, uten at det er en skjevfordeling der kommunen har bedre rentebetingelser og får tilbake en merverdiavgiften gjennom merverdiavgiftskompensasjon. Konkurranseutsetting av sykehjem har vært et hett tema denne vinteren. Jeg kommer fra en kommune, Oppegård, som fikk flengende kritikk for at Adecco ikke overholdt kontrakten med kommunen. Hva gjaldt arbeidstidsbestemmelsene? Kritikken fra venstresiden var ustoppelig. Men det en ikke er klar over, er at takket være denne konkurranseutsettingen, så var vi i stand til å gi politikerne og publikum styringsmulighet. Vi hadde mulighet til å si opp kontrakter og sikre at andre kan overta. Uten konkurranse så hadde ikke dette vært mulig. Det første som skjedde da kommunen tok over, var nettopp å bryte arbeidstidsbestemmelsene. Dette fordi vi måtte sette pasienten i forsetet. Søker vi politisk styring, er nettopp konkurranseutsetting et svært viktig virkemiddel. På samme måte er profesjonelle styrer i kommunale foretak. På denne måten får vi mulighet til å kontrollere leveransen. Vi får bytte mannskap når de ikke gjør jobben sin, og vi får rett og slett si opp avtaler og gi dem til noen andre. Forskjellen på Fremskrittspartiet er at vi kan bruke kalkulatoren. Ingen andre partier tør å prate om skatter og avgifter, og de er redde for å bli assosiert med regnestykker. Jeg tror Fremskrittspartiet skal være stolte av å kunne si at vi faktisk er kalkulatorpartiet. Vi tør nemlig å bruke den. Vi tar kontroll, vi tar styring, vi sikrer best leveranse til best kvalitet, til beste for innbyggerne. Takk skal dere ha.